Puma var et av skomerkene på løplabben når vi åpnet i 1987, og våren 2021 så er Puma igjen tilbake i hylla. Puma Velocity Nitro er en av modellene vi har tatt inn. Overdelen her er tradisjonell. Det er en engineered mesh uten noen sømmer, så her er det mye komfort. Løsen den er festet i overdelen, som gjør at du får tett og god passform her i mellomfoten. Den har en helkappe, så helbeinet får god støtte i denne modellen her. I mellomsålen er det to materialer, to typer skum. Du har Puma sitt eget behandlede EVA-skum, Puma ProForm, som du finner her i helpartiet, og som går i en kjerne inn under skoen, nærmest yttersålen. I tillegg så har du Puma Nitro, som er et avansert skum, der det tilføres nitrogen, som gjør at skummet blir veldig lett i vekt, men samtidig har god støtdemping og god respons. Det materialet er lagt inn nærmest fotbladet i hælen, og så går frem i hele forfoten her, og ligger tett mot fotbladet. Den kombinasjonen gjør at du får god støtdemping og god respons, men også en stødig base som gjør at du får mye slitestyrke. Yttersålen her har Puma Grip. De har tatt vekk gummien der det ikke trengs for å gjøre skoen lettere i vekt. Puma Grip har veldig godt grep på særlig våt asfalt og våt brosten. Puma Velocity Nitro er jo en anvendelig tradisjonell treningsmodell. Den har lav vekt og passer fint til løpeturer i variert fart. Passer fint til asfaltløping og til grus og løpeturer i variert lengde.